Fisken bør straks, eftersom den fanges, gives et snitt i struben eller kverken, så at blodet kan få avløp og hindres fra at gjennomtrenge kjøttmassen, da fisken ellers får et mørkt og tildels blodplettet utseende. Hensikten med denne filmen er å forbedre kunnskapen om rett behandling av fisken straks den er kommet ombord. Det er svært viktig å unngå store hav, spesielt når fisken står tett i havet. Mannskapet må få tid til å ta vare på fangsten på en skikkelig måte. Ja, fisken bør faktisk være bløgga, sløyd og prekkevert før det gjøres et nytt kast. Systemene for behandling av fisk ombord i båten bør være laget sånn at fisken får snillest mulig behandling. Det vil si unngå press- og klemskader, slag og kast, og at den ikke detter i dekket med hard landing. For å unngå at det blir press- og klemskader på råstoffet, bør sekken være passelig full. En 400-500 kilo anbefales. Og pass på slagskader. En typisk klem eller slagskade vises kanskje ikke så tydelig utenpå fisken. Men når vi åpner den, kan det se sånn ut. Etter at fisken er tatt ombord, skal den tømmes for blod. Man bør ikke ta inn mer fisk enn det man klarer å bløgge mens fisken fortsatt er levende. Det beste resultatet får du når fisken får blø ut i rennende vann. Vi skal nå se på ulike måter å bløgge fisken på. Når ensnittsmetoden brukes, skjærer vi over strupen eller kverken, og med det så kutter vi den åra som går fra hjertet og til gjellene på fisken. Da kan man skjære slik. Eller sånn. Når man bruker tosnittsmetoden, så er det blodårene på begge sider av nakkesøyla man skjærer over. Her kan vi se at blodåra blir kutta. Hvis man bare stikker fisken, treffer man ingen blodåre av betydning, og fisken tømmes da ikke for blod. Fisken skal blø ut i rent og sirkulerende vann i minst 20 minutter. Her ser vi at fisken har for lite vann. Små grep kan utgjøre store forskjeller. Etter at fisken har blødd ut i rennende vann, sløyer vi den. Fisken skal sprettes med rett snitt som stopper ved gattbordet, og ops, ikke går ut i fiskekjøttet. Unngå å skade innvoller og biprodukt som lever og rogn. Begynn snittet fra kverken eller midt mellom brystfinnene og før kniven i ei rett linje ned til gattbordet. La kniven følge buen på ørebeina. Da unngår du å skade dem. Ryggsøyla kappes sånn at ikke bein fra hodet, såkalt haus, følger med fisken.
Her kan vi se et klassisk eksempel på skjevt sløyesnitt, hvor halve fisken er ødelagt. Seien har en ekstra djup bukhula, og må derfor sløyes på en litt annen måte. Begynn snittet fra kverken. Før så kniven over gattbordet til midt på bukfinnen. Og legg merke til på venstre side av bukfinnen. Når man skal hodekappe hysa for å unngå haus, er det enklest å la kniven følge tett ned langs ørbeinet før man skjærer over ryggsøyla. Denne hysa har haus. Mesteparten av bakteriemengden lever i mage og tarmer. Det er derfor viktig at alt av innvoller blir fjernet fra fisken for å bevare kvaliteten på råstoffet. Her ser vi at levra fjernes, mage og innvoller, så rogn og til sist milten. Her ser vi noen eksempler på dårlig renset fisk. Når fisken er ferdig utblødd, sløyd og renset, så skal den oppbevares på en god måte. Vi skal nå ta for oss de mest vanlige metodene for oppbevaring av fisk ombord i snurrevadfartøy. Containerføring, bulk, RSV-tank og kassa. Når fisken oppbevares i container, skal alltid is og vann blandes før fisken haes oppi, slik at vannet holder en temperatur på 0-4 grader Celsius. Blandingsforholdet er 20% vann, 20% is og 60% fisk. Forskjellige fiskeslag skal oppbevares adskilt hver for seg. Ved oppbevaring i bulk skal også her is og vann blandes før fisken has oppi, slik at vannet holder en temperatur på 0-4 grader. Fisken skal være ferdig utblødd, og ulike fiskeslag skal holdes hver for seg. Oppbevares fisken i RSV-tank, skal vannet være kjølt ned til en temperatur mellom 0-4 grader før fisken haes oppi. Fisken skal være ferdig utblødd, og ulike sorter holdes adskilt. Skal fisken pumpes, må du unngå å mørbanke den ved å pumpe for hardt. Hvis fisken skal oppbevares i kassa, må du sørge for god åpning i kassen, slik at smeltevannet får renne ut. Det er når isen smelter at fisken kjøles som den skal. Pakk den sløydde fisken med buken ned, og is fisken godt i nakken. Og igjen, hold ulike fiskeslag hver for seg. Unngå å ha for mye i kassa. En god behandling fra første stund har alt å si for et godt sluttprodukt. Det nytter ikke å ta noen snarveier. Det er nemlig viktig å gjøre jobben riktig med en gang. Det meste er forandret siden 1871 i oppropet fra Møringen. Men det viktigste for kvaliteten avhenger fortsatt av hvordan fisken behandles ombord. Vi takker for oppmerksomheten.
Si lykke til, og ikke minst, skittfiske.